klokka 9:30. Jeg har vært og brukt de siste pengene jeg hadde på bensin. Da er jeg 1000 pesos igjen, det er vel 12 kroner. Så det var jo godt planlagt. Så fikk jeg både overnatting, litt mat i går, det ble vel å merke bare en billig pizza. Pluss bensin i dag. Så da er det bare å kjøre til grenseovergangen til Argentina. Jeg har ikke sjekket hvor langt det er, men det er noe rett borti veien her. Det er bare 15 grader, sola er fremme, så jeg kjenner sola varme, men det er halv grad i vinden, blåser litt. Siden jeg ikke har, jeg har tatt ut i begge innerlagene i jakka, så har jeg gått og regnjakka på utsida. Jeg får ikke av jakka når det blåser litt kaldt inn. The bike just turned 80,000 kilometer, means that I've been doing about 50,000 kilometer on this this journey, and today it is actually also exact 9 months since I landed in Alaska. And I can promise you, it's blowing a lot. I mean, when I'm bearing 100 degrees or something like that, it's just perfect, because then I have the wind behind me. But sometimes the bearing is about 200, 220 degrees. And then it is like, I don't know, like Patagonia, I guess. Ah, that's the guy I met a couple of times. Welcome to Patagonia! Oh, it's getting pretty cold as well. Yeah, I think it is down to 11, 12 degrees, something like that. Yeah, it's about time I put on my winter gear. Yeah,
I mean, if you use your rain gear. Yeah, that's okay. Is it? Yeah. Yeah. Dårlig med penger. Jeg har ikke bensin her før i kveld eller i morgen, så jeg er stakk her uansett. This one just there on the corner.